Vi fortsetter, og vi kommer ikke til å si så veldig mye mellom låtene, men jeg har lovt en humor å være litt morsom, så det skal jeg prøve på. But I
øyeblikk. Nå er vi godt i gang. Nå er stemningen på topp. Se på Kian ennå. Vi har øvd i 4 måneder. Nesten ikke sovet siste døgn. Det er altså Solveig, Julie, Aslak og Ellen på gang. Så er det Rebecca, Linn, Trude og Lill på vår kor. Så har jeg tenkt at jeg skal presentere alle, for det tar jo en evighet. Det er bare tull. Men der står 3 vakre gutter midt inne her. Jaha. Ja. Vi har fått med oss Frode, Tobias og Basse på perk. Det er jo sånn at øvelsene blir aldri det samme etter at de ikke blir med lenger. For å si sånn, det og si sånn at Geir på trommet, han fikk endelig noen som skjønte hva han snakket om. Ja, for dere som ikke er trommeslagere, så tok det ikke den. Nå skal vi spille en som Michael Jackson. Vi kan enten velge å gjøre det som Michael Jackson, eller vi kan velge å gjøre det litt annerledes, og nå skal vi gjøre det litt annerledes. Vi skal spille en låt som heter I Can't Help It, og den har en litt sånn latin over seg. I wanted to.
Siste årsdag, hvis han sa fire fjerde, eller fem fjerde, eller tre fjerde, eller to fjerde, det går litt rundt for dem, men de var helt med. Like no more school today. They want more money, but the boy won't pay. People still talking about equality. The air is so polluted that it's hard to breathe. But that's what makes the world go round. Fight for poverty, while people say the cry for equality. Make the world go round.
Det skjønner jeg ikke helt. Det nei. Veldig hyggelig at dere her i kveld. Det fantastisk. Vi har grugledet oss, for vi vet ikke helt hvordan dette blir. Vi har brukt en fyr fra Australia til å arre flesteparten av låtene. Den vi spilte nå skrevet inn fra Texas. Den vi skal spille nå skrevet en fyr fra Australia som heter James Mustafa. Han har gjort en del låter, og når jeg lette etter Michael Jackson, så kjøpte jeg alle CD-ene til Michael Jackson og hørte igjennom. Men så kom jeg over på samme uka, en filippinsk dame som heter Charito, som gjorde en fantastisk tribute til Michael Jackson med noen jazzmusikere fra LA. Samme uka så kom jeg over et spansk band som heter Patrax. Og det skal dere få stifte bekjennskap med etterhvert. Det er ganske vilt. Og det er derfor, når det er vilt, så det er derfor vi har med Frode, Tobias og Basse. Så nå skal vi spille en låt som heter Rock With You. Share that beat of love.
kom det en låt som jeg likte veldig godt da jeg var liten. Michael Jackson var jeg ganske hjernevasket på da jeg hørte den. Og de på samme alder husker kanskje at jeg var ute og danset og showet på den måten. Så oppdaget jeg sangen Ben, og så slo den meg så veldig. Jeg tenkte, hva den om? Og så lærte jeg historien til Michael Jackson, at han vokste opp i Indiana og var fattig og hadde egentlig ingen venner, for alle søskene de øvde hele tiden på å synge. Og da fant han på kjøkkenet så var det en rotte. Og den rotta kunne han komme hjem til og fortelle alt han hadde opplevd. Han var 5-6 år gammel og var på spillejobb til klokka 2 om natta og kom hjem og fortalte til rotta han hadde opplevd. Og plutselig en dag så er rotta i pappas rottefelle. Så dette er en sang til rotta Ben, som senere ble en kjent melodi til en film som kom senere. Så jeg anbefaler dere å se filmen. Ben. Damer og herrer, spesielt damer.
Den neste sangen skrevet for å sjarmere. Det nemlig en sang som skrevet som handler om en ung gutt som slående forelsket I en annen jente. Jeg heldig har en sånn jente her, et eller annet sted I publikum. Jeg kan ikke se hun, men jeg vet at hun her. Det må sies at jeg føler at hun sjarmert fra før. Så jeg håper at vi kan sjarmere alle dere som sitter I publikum her I dag. Arendal Storband spiller The Way You Make Me Feel. Selv for å slippe å gjøre ting. Veldig moro.
Vi ska spela en låt som heter Black and White. För det så har jag lyst att se... För det så har jag lyst att se att den låten vi spelade nu, det är sån en polonka som har spilt den in. Och fått arra för sig. Och jag syns att bandet förtjänar en kämpaplöss på att kunna spela den låten. Det var det som fanatikerne kallar ordentlig storband. Nå skal vi spille noe som ikke er ordentlig storband. Nå skal vi spille en låt som heter Black and White. You think you're my lover, it don't matter, 'cause I don't know why.
gitar, Bjarne. Det passer vel egentlig å introdusere resten av på keyboard, Gunnar og Inga. På bass, Lars Espen og Henrietta. Skjønner du noen som er fanklubben, altså? Vi har betalt dem for det. Og det er Henrietta. Trommer Geir. Sånn er jeg berømmelig tre. Tobias, Basse og Frode. Vi skal avslutte første settet. Når jeg kommer tilbake, etter å ha gjort det dere skal, så blir det forferdelig mye mer musikk. Michael Jackson. Det blir heftig, jeg skal love dere det. Det blir litt ballader også, da. Ikke bare som står på. Nå skal vi avslutte første set med en låt som heter... Og dette er det ingen som i bandet som har vet om, men jeg lovte Julie på siste øvelse, etter at vi hadde spilt den på øvelsen, at vi skulle ta den litt kjappere. For det er ingen som vet om. Yeah.
Julie Aslak, Ellen, Rebecca, Linn, Tore, Linn, Gunnar, Ingvar, Tobias, Basse, Frode, Bjarne, Henrietta, Lars Espen, Geir, Umar Blåsen, og nå står det helt bokstig. Det Per, Oddvar, Marit, Renate og Linda, og så det Jonell, Nina, Preben og Elin Susanne, og så det Oskar, Hans Egil, Harald, Knut Gunnar og Glenn. Vi ses etter pause. Nå vi over på andre sett. Nå det kun låter som spesialskreven for oss. Det en ny greie som vi holder på med. Vi bruker 40-50 000 på å få skrevet arrangement. Og hele dette andre settet skreven spesielt for oss av en som heter James Mustafa i Australia. Så det en hyggelig, veldig hyggelig fyr. Da åpner vi med en låt som heter Man in the Mirror. Starting.
my window. Sweet seduce inside. Get me out into the nighttime. Four walls won't hold me tonight. In this town, it's just an apple. And let me take a bite. If they say why, he likes the way I stare. They say why, why, why? Tell them that it's human nature. Why, why, why? Does he do me that way? They say why, why, why? Tell them that it's human nature. Why, why, why? Does he do me that way? Baby.
Denne låta, Human Nature, den kommer fra verdens mest solgte album, Thriller. Det var første sang på side B på kassetten. Takket være Oddvar, så synes jeg denne versjonen er finere enn Michael Jackson sin, og det skal ganske mye til, Oddvar. Fy søren, du spiller altså. Den neste låta er i gang, Audun. La oss snakke, jeg kan prate i dag. Neste låta, His Out of My Life, den var Michael Jackson, 17 år gammel, da han spilte inn, og han hadde egentlig aldri vært forelsket. Og den handler om kjærlighetssorg. Og klarte ikke å spille den inn, og spilte den flere ganger på studioet, og til slutt så endte det med at alle måtte gå ut, og måtte ta foran gardina. Og så lurer jeg på om han tenkte på bandet, altså. Men det er en klassisk versjon når man skal Julie få lov å synge den, den er veldig fin. Out of my life.
herre med Julie for kveldens Whitney Houston øyeblikk. Og Oscar er Oscar. Utrolig gøy at det finnes unge folk som interesserer seg for musikk. Ikke bare figger rundt med øreklokker og... Skjønner hva jeg mener. Kassett. Jeg kjøpte meg kassettspilleri i forfjor. Jeg kjøpte meg pladespilleri i forfjor. Så nå spiller alt det gamle. Vi skal fortsette med en låt som heter I'll Be There. Og så er det en grunn til at hun står der. Hun skal spille solo. Thank you.
Det som er godt gift. Når jeg blir så gammel som jeg, så er det veldig viktig å huske remember the time. All began, it just seemed like heaven, so why did it end? Do you remember back in the fall, we'd be together all day long? Do you remember our golden hands in each other's eyes? We said, tell me, do you remember the time when we fell in love? How we used to talk, you know, we'd stay on the phone from night till dawn. Do you remember all the things we said, like I love you so, I never let you go? Do you remember back in the spring, every morning bird would sing? Do you remember those special times? Just go on and on in the back of my mind. When we fell in love, oh, when we fell in love, oh, when we fell in love, do you remember the time?
Jeg har fått en hane til i vloggen.
apartment, none of the bloodstains on the carpet. She went down and hit the table, you can see she wasn't able. So she ran into the bedroom, she was knocked down, it was her turn. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? I'm okay. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? I'm okay. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? I'm okay. Annie, are you okay? Are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Will you tell us that you're okay? So, are you okay? I'm okay.
Dere som har program, på baksiden der så står det en liten hvit flekk. Inni den hvite flekken så står det Dinas Foundation. Dinas Foundation. Og der står det et VIPS-nummer, og der står det et kundenummer. Og det er fordi at Dina tar ikke honorar i kveld. Hun gjør det nemlig en annen grunn, og det er fordi at... I 2014 så var jeg med i Norske Talenter, og jeg sa at hvis jeg skulle vinne, så ville jeg delt pengene til barn med Downs syndrom i Etiopia. Men jeg vant ikke, så jeg spart disse pengene selv. Og jeg gjør dette fordi lillebroren min Jonas har Downs syndrom, og jeg er halvt etiopisk. Det står på den baksiden, så er det en hvit flekk, og så står det Dinas Foundation, står det et VIPS-nummer, og så står det et kontonummer, så gjør det. Det betyr veldig mye. Det er en skole som ligger utenfor Addis Abeba, som har problemer for barn med Downs og andre psykisk utviklingshemmer til å komme til skolen. Det er det ene problemet, og det andre, når de kommer til skolen, så er det veldig lite utstyr. Så vi har sett inn penger, så hjelper Dina å overføre penger. Så det blir kjempebra. Så vis og smerter. Vi pleier som regel ikke å ha innsamlingsaksjoner, men nå syns vi det. Ja. Er vi enige om det? Ja. Det er veldig gøy å ha deg med. Nå skal du synge Heal the World. Min engelskuttale er smertelig dårlig. Men det går sikkert bra. Der ligger en mic. Du skal ha lov til å bruke den, for du får ikke lov til å bruke den herre. Det er Kurt på lyd som styrer det meste her i kveld. Så sitter det en ved siden som tror jeg er Markus, som styrer lyset. Kveldens siste låt. For you and for me and the answer.
a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. Fear or dread, we stop existing and start living. Then it feels that always love's enough, but we're growing to make a better world. Make a better world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. Thank you.
Lina, nå går vi igjen. Angeles og Regis og Rata. Hun har familie, farene fra Grimstad. Så jeg har ingen morsomhet på det, altså. Jeg kunne ha hatt det, men jeg er fra Fevik selv, og det ligger i Grimstad kommune, så jeg kan ikke si noe galt om Grimstad. Det er en fantastisk kommune som bare, rett og slett, ja, fantastisk. Bla, bla, bla. Det var egentlig siste låt. Men ja, vi skal spille en til. Og den heter They Don't Care About Us. Og det handler om alle de menneskene i samfunnet som etter hvert så har vi jo sett at samfunnet er i ferd med å forandre seg. Når jeg var ung, så var det de som hadde skinnjakke og dongeribukser, eller det var før, litt før min tid, da med dongeribukser og skinnjakke, de var rockere. Og så, når jeg var 13-14, så kom hippiene. Det var jo noe forferdelig. Og så kom alle med langt hår, og det var noe forferdelig greier. Og så kom punkerne på slutten av 70-tallet, begynnelsen av 80-tallet, og det var noe forferdelig greier. Og så kom det glade 80-tallet, hvor alle gikk i rosa. Det var noe forferdelig gøy. Og så begynte det å sprike litt på 90-tallet, da begynte det å sprike litt. Og så kom gotene, og så kom ditten, og så kom datten, og så nå går alle som de vil. Ja, ikke det bra? Så denne låta her, den er skrevet på en tid hvor det ikke var helt inn å være annerledes. Jeg går med uten hår. Så la merke til det at nå er det ingen som går med henter og sveiser lenger. Nå bare barberer de bare høyet, alle gamle menn, sånn som meg. Vi bare barberer oss. Koster ingenting. Kjempebesparelse. Og så er samfunnet vårt i stor forandring. Vi har veldig, veldig, veldig mange mennesker som kommer til landet vårt. På 70-tallet så var det bare de fra Pakistan. Som tok alle de jobbene Ola Dunk ikke ville ha. Og så har det ballet på seg. Det har altså medført til at det blir i perioder mer og mer rasisme i norsk samfunn. Norsk med i debatten på Facebook og andre plasser. Mer og mer rasisme. Også, men de aller, aller fleste mennesker vet at det er bare tull. Vi er alle en rase. Vi er alle mennesker. Yo! Yo! Og jeg sier det fordi at det er Michael Jacksons ånd, men jeg er klar over det at Michael Jackson var en av de på 80-tallet som faktisk brukte både hvite og svarte musikere i bandet. Ja, et av de første bandene som gjorde det var Tove & Pogo. Allman Brothers Band gjorde akkurat det samme. Ikke så veldig mange hvite band som brukte svarte musikere, eller omvendt. Så tenk over det neste gang du... Det er ingen som kjøper plater lenger, da. Men tenk over det at det er musikere der ute som sangere, og det er en verden, og det er vi som driver med musikk, det finnes ikke, vi er farveblinde. Og det synes jeg alle andre skulle begynne med, jo. Bare med musikk, farveblind, det er så greit at det er ikke noe problem. Det neste låta handler veldig mye om folk som kanskje ikke er som alle som ser ut som jeg. Jeg går på Dressmann og handler klær. Det er ikke alle som gjør det, mener jeg. Det handler alt på Dressmann. Uff. Jeg har ikke skoene, da. Jeg får ikke på sett. Men vi får lov til å se ut som vi vil. Vi koser oss som det, og vi har det veldig greit. Og nå har jeg snakket for lenge. Tusen takk for at dere kom. Vi avslutter med They Don't Care About Us.
everybody go. Bang, bang, shot, then everybody go. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us.
Hallo! Lawson! Andre Sanden! Tusen hjertelig takk for at dere kom. Det var kjempehyggelig. Ok, vi tar en til. Svette. Kan ikke gå nå. Ja, nei, ok, tisstrengt og felt. Ja. Litt en lyetidlig av og til. Tusen takk for at alle dere kom og hørte på oss i kveld. Det har vært en fantastisk opplevelse for oss. Jeg håper at dere har kosen dere. At det liksom, ja, nå skal vi spille en låt som heter Jam. Det er sultetøy.
Nå er det mange som har lyst til å gå igjen. Slitne. Det var Oskar, Olvar, Linda og Preben. Og så har vi Per, Marit, Renate, Jonell, Nina, Elin, Susanne og Hans Egil og Knut... Nei, Harald, ja. Gunnar og Glenn. Og så en høy med komp. Og så en høy med vokal. Nå sier vi tusen hjertelig takk for oss. Med ja. Tusen hjertelig takk for oss med en låt som heter Triller. Hvis det noen som har lyst til å bøte drar for etterpå, så er vi å finne på barikk. Thank you.
Takk skal du ha. Vel hjem. Kjør forsiktig.